Thank you, folks. Falcon Joe. Oh my goodness. Oh, watch that house. Oh, somebody taking them all. Ok, folkens, jeg har hatt den store glede av å filme dere alle sammen på golfbanen I dag og har registrert mange spennende nye trickshots og derfor overlater jeg resten av trickshowet til dere No pictures, please Think about loop Now we're going to see some real power. Oh! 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 Ok, da det fint hvis alle trekker seg litt bakover.